Shalom folkens, vi har kommet til en ny video på kanalen. Og i dagens video er vi episode 4 av veien til et superlag. Hvis du ikke har det allerede, gjerne like og abonner på kanalen. Du får 3 sekunder på deg. Abonner på kanalen og like denne videoen her. Som dere kunne se, så har jeg gått for en litt mer en litt mer sexy stil, hvis jeg har lov til å si det selv. Og det er fordi at vi skal, som jeg nevnte i forrige episode, vi skal i overgangsmarkedet. Vi skal prøve å gjøre noen plays. Vi skal prøve å hente noen spillere. Og igjen, dere har vært litt urealistiske, men det går bra. Denne gang skal vi faktisk prøve, og hvem vet, kanskje vi skårer til og med. Vi har fått flere ting vi må ta oss av. Landslagsspillere drar på drar til landslaget. Faen, for sliter jeg med å snakke. Da har vi, hei sjef, en ny rapport har kommet inn. Uff, det må vi se på selvfølgelig. Vi har mange gode spillere her faktisk, ikke livet oss. Sånn, han her ser duke ut, avvis. Han her ser duke ut. Ha det bra. Skal vi vente? La han se på en måte til. Han ser fire ut da, jeg. Da har vi Felix. Her han er altså. Hadde jævlig mange gode spillere han hadde funnet. Det er Duki. Felix Wagner. Snakkes. Timo Kuhn. Du er også Fies. Snakkes. Simon Werner. Ha det bra. Med et sånt navn så kunne du bare være dårlig. Resten vi kan gi dem en måte til. Da er det på tide for vår første kamp i episoden. Og denne gangen så møter vi Tranmir som har 15 poeng. Hvor lavt nede er de? De er helt nede på... Hvor er det de er? De har 15 poeng. De er på 22. plass, så de er ved nedrykksområdet. Vi burde vinne den kampen her, if we're being honest. Takk for at dere retter på meg når jeg sier navnet deres feil. Men de fleste navnet er bare sånn jeg har hørt andre si navnet deres. Så da har jeg bare gjentatt det de har sagt, eller bare tatt det som et utgangspunkt. Men hvis jeg sier navn feil, selvfølgelig gi rett på meg i kommentarfeltet under. Bunnlag, skal vi starte med en seier? Selvsagt starter vi med en seier. Hauge med et mål, Grønbæk med et mål, og Gulliksen med et mål. Let's go! La oss starte episoden med en god følelse. Etter å ha vunnet 3-0 i starten av episoden, så må vi selvfølgelig ta et intervju, bare for å bygge opp lagmoralen. Helt ærlig, ser ikke det her ut som meg. Også, nå har jeg tatt av slipset da, men... Hæ? Hæ? Gratulerer, seierstrekken fortsetter etter dagens kamp. Hvor lenge har du håp om at dere kan holde denne gående? Jeg har fokus på suksess i det lange løp. 100%. Dette er ikke en sprint, det er en maraton. Hvis jeg får legge min vekt på neste gang, har jeg fokus på suksess i det lange løp på Bodø/Glimt. 100%. Dere fikk revansj mot Tranmere Rovers. Hvordan var forberedelsene til denne kampen? Det var som de alltid er. Man slår ikke Bodø/Glimt 2 ganger. Hacks. De slår oss en gang, men jeg håper ikke at de trodde de skulle gjøre det 2 ganger. 100%. Tranmere Rovers var underdog før kampen. FK Bodø/Glimt. Visste hvorfor. Hvilke tanker har du gjort deg? Det var en fantastisk kamp, selvfølgelig. Se, der går lagmoralen opp! Hæ? Vi er på en god vei, folkens. En god vei. Slutt til å teste fotball ut på der. Takk skal du ha. Da blir det ingen flere spørsmål. Jo, tusen takk til dere også. For egentlig, Loki, det skjegget på siden her burde jeg kanskje fjernet. For jeg har egentlig ikke noe skjegg på siden. Men samme det vel. Flest rene bur. Der har vi Haikin med 7 rene bur på 16 kamper. Great suksess! Altså, han er dritgod. I vår neste kamp så møter vi MK Dons, og de var på bunnen av tabellen hvis jeg ikke så sist. Eller så var det sånn nest siste plass eller noe. Så vi burde vinne her også, selv om vi har gjort noen endringer. Skal vi se. Uno, dos, tres, cuatro. Å, fy faen, vi tappte. Å, fy faen, vi tappte. Å, vi dominerte kampen. Vi hadde 59% ballbesittelse. 7 skudd, 6 sjanser. Der har man det da. Ballen er virkelig rundt. Skal vi ta et intervju? Ja, vi må ta et intervju etter dette, ass. Hva faen, gutter? Det var skuffende, ass. Etter å ha vunnet 3-0, til å tape 3-1. Hva skjedde der, gutta? Endelig er seierstreken til FK Bodø over. Hva forventer du av de neste kampene? Ja, det var trist, ass. Det var trist. Vi burde ha holdt det gående 100%. Jeg driter i om lagmoralen går ned, men det er sånn vi må være. Det er et hardt game. På kamper uten seier for FK Bodø, Hamilton Keynes bevist at de er et bedre lag. Det er det ikke. Det må vi slutte med. Bare for vi taper en kamp betyr ikke at laget er bedre enn oss. Det er midlertidig, 100%. Midlertidig. Få det inn i huet. Men det kommer til å vise hva de er gode for i tiden som kommer, 100%. Det ble et skuffende resultat. Hva mener du gikk galt? Altså, jeg burde ikke ha gjort så mange endringer, kanskje. Vi hadde bare uflaks. Vet du hva? Jeg velger å si uflaks denne gangen her. Det kan hende at keeperen deres var on smoke og bare reddet alt. Takk skal du ha. Da blir det ingen flere spørsmål. Jo, takk til dere også. Takk for at du satte meg inn i laget igjen. Jeg har ingenting imot å stå over en kamp i Nuna, men hvis jeg skal trives i klubben, er jeg nødt til å spille 100%. Jeg er stolt av deg. Ja, den er fin. Da må vi fortsette. Da møter vi Crawley i neste kamp. Her skal vi toppe laget. Vi skal ikke tape. Det er det ikke noe tvil om. Hvorfor er de sliten nå plutselig? Hva fader? Dette er vår beste elver, vil jeg si. Da møter vi Crawley i FA-cupen. Vi pissa jo på dem i forrige kamp, så jeg forventer ikke noe annet enn å pisse på dem igjen. 3, 2, 1. Og selvfølgelig pisser vi på dem igjen. Let's go. Sørlig med 2 mål. Fet med... Nei. Esbjord med et mål. Det er det vi liker, gutter. Det er det vi liker. Vi trenger ikke å ta en prat etter dette. Det er jo sånn enkel seier. Dere vet sånn
når man spiller mot de yngre på skolen sin. Det var sånn det var. Du bare si takk for spillemengden. Jeg er veldig fornøyd med det. Jo, vær så god, bror. Jeg er stolt av deg 100%. Takk for at du satte meg inn i laget. Jeg har ingenting imot å stå over en kamp i junior. Ja, men hvis jeg skal trives i klubben, er jeg nødt til å få spille 100%. Jeg er stolt av deg også. Det der er en cheat code. Bare si jeg er stolt av deg til alle sammen. Og så møter vi Harrogate i vår neste kamp. Kanskje vi skal la noen spillere få mer spilletid, eller skal vi bare fortsette? Vi vant jo forrige kampen. Og hva er det man sier? Ikke ødelegg en winning formula. Vet du, vi spiller en kamp til sånn her. Og de her er også jævlig lavt nede på tabellen. De har jo 17 poeng eller hva enn det var. Skal vi vinne en gang til, folkens? Let's go! Espejord med 2 mål. Yes, sir! Og Grønbæk med et mål til. Det er det vi liker. Det er det vi liker. Let's go! Sagt men sikkert, så nærmer vi oss overgangsvinduet. Wow, vi har 2 spillere. Jeg la ikke merke til det her forrige gang. Vi har 2 spillere med 5-star recruit. Spillestiler 1-3. Han her er 0-3. Jeg har et ganske god form, så jeg føler meg ganske opprykket. Jeg har tenkt å benke meg i kampen mot Gillingham. Vi har større kampen foran oss. Yes! Moralen hans gikk opp. Det er det vi liker. Vi møter Gillingham, som har 35 poeng, mens vi har 42 poeng. De er på 4. plass for øyeblikket. Vi er 7 poeng foran dem. Så vi har en ganske bra luke, men vi prøver å komme oss vekk fra Wrexham og Bradford City. De er rett bak oss, eller... Ikke rett bak oss engang. De er rett ved siden av oss, burde jeg si. Vi møter Harrogate. De er 7 poeng bak oss. Så egentlig ikke et toppoppgjør, men... Vi ønsker å komme oss vekk fra de spillerne, eller lagene som er rundt oss, så vær sånn gutta. La oss hente 3 puntos. Åh, de draktene her ser fire ut. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier draktene ser fire ut, som jeg kan se draktene. Skal vi få noe her da? Åh! Ja! Let's go, Evjen! Let's go, Evjen! Ja! Come on, det er det vi liker. Etter første omgang, ganske død første omgang, egentlig. Men vi leder 1-0. Det liker vi alltid. Hvor skal du? Åh! Gjennom! Skal vi score? Yes! Grønbæk, burde jeg si. Albert! Så nærme! Skade? Nei, kødder du eller? Liten skade. Plutselig han er ute i flere uker. Vi putter inn Gulliksen. Tenk om han er skadet i en lengre periode. Haiki, vi har vært heldige med skader hittil. Så jeg håper ikke dette er noe alvorlig. Ok, Haiken. Skal vi holde et rent bur også? Igjennom! Tidligere da! Håkon Evjen med 2 mål! Ja! I det han skulle bli byttet ut også. Fy faen for en timing. 3-0. We're on... smoke. Jeg har ikke flere innbyttere. Fader, skårer enda et mål. 4-0! Ja, kom igjen. Vettig. Tenk at de her er på 4. plass, og vi pisser på dem på den måten her. Det er superlaget Glimt. Walk in the park. Jeg må spille mer. Jeg får ikke nok spillet. Det går utover karrieren min. Takk for at du satt meg inn i laget. Jeg har ingenting imot å stå over en kamp i junior, men hvis jeg trives i klubben, er jeg nødt til å spille. Jeg er stolt over deg også. Som jeg sa til deg, det er en cheat code å si jeg er stolt over deg. Spiller skadet. Det ser ut som at Ulrik Saltnes har pådratt seg en fortsatt skulderskade og er ute i 5 dager. Ok, takk pris. Skal vi signere noen av disse? Jeg kan signere han her. Signere spiller. Jeg føler meg mye bedre klar for å spille i Aper. Du har sett meg inn i laget. Ja, det kan noe godt hende, ass. Jeg bare sier jeg føler meg bra, sjef. Klar for å komme inn for Ulrik hvis du trenger meg i neste kamp. Ikke tenk på, jeg skal ta riktig avgjørelse 100%. Føler meg bra. Du er en viktig spiller for oss 100%. Det er det ikke noe tvil om. I vår neste kamp så møter vi Mansfield, som har 19 poeng, mens vi har 45 poeng. Og de er helt nede ved hvor? Altså, de må sikkert være blant de siste 3 eller noe sånt. Det er nest siste plassen, så vi burde vinne denne kampen her. Om vi er ærlige, for being honest. Hurtigsimuler, og det ble en stor suksess selvfølgelig. Stor suksess. Espejord med et mål. Haue med et mål, og Evjen med et mål. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier Haue. Hauge. Jens-Petter Hauge, eller JPH. Nytt intervju. Vi må bare hype oss selv litt ekstra for de neste ukene. Det må ha risiko å sette Saltnes på banen, men det betalte seg. Hvor viktig er han for seieren i dag? Det kommer mer fram etter hvert. Han må være forsiktig. Ja, det er sant. Han spilte bra, men han har ikke kommet tilbake, for han har alvorlig skade, så han må være litt forsiktig og ikke presse seg for hardt. 100%. Se, moralen hans er veldig fornøyd. Mansfield Town er helt tydelig ikke på deres nivå. Det viste dere med score 3 på dem i dag. Har du noen råd til motstanderen? Skal jeg rakke ned på dem og si de er ikke på vårt nivå? Fortsett å prøve. Har ingen råd. De er ikke på vårt nivå. Det var tid at Mansfield ikke var på vårt nivå. De burde bruke litt mindre tid på... Ja, jeg fikk ikke lest alt sammen. Dere fikk revansje mot Mansfield Town. Hvordan var forberedelsene til denne kampen? Vi var bedre forberedt 100%. Etter forrige kamp fant vi ut spillestilen deres, slik at vi kunne utnytte svakene deres. Takk skal dere ha. Da blir det ingen flere spørsmål. Takk til dere også. Vi er ikke på rett spor. Som vi snakket om i starten, var det å investere spillerne i et viktig mål for klubben. Slik det ser ut nå, ligger vi ikke an til å klare dette. Vennings, gå gjennom målsignet for denne sesongen. Gjør ditt beste for å nå dem. Hva er det du snakker om? Signer minst 3 spillere som er under 20 år, som har større på seg sin snittrangering for spillerne i hans posisjon. Og det vet jeg. Jeg holder på med saken. Jeg vil ikke signere hvem som helst. Jeg må spille mer. Jeg får ikke nok spilltid, og det går ut for karrieren min. Du har fremdeles en plass i laget, 100%. Takk for at du ga meg sjansen på banen igjen. Jeg følte meg definitivt glad. Det var vel riktig beslutning. Det gikk som planlagt, 100%. Takk for at
du satte meg inn i laget. Jeg har ingenting å stå imot en kamp i nyene. Men hvis jeg skal trives, så er jeg nødt til å spille. Jeg er stolt av deg også. Jeg kommer bare til å bruke det hver gang noen er sånn, prøver å kritisere meg og sånn. Jeg er stolt av deg. Her er god han her. Signer, spiller. Let's go. Vet du hva, la oss signere han her også. Nå har vi signert tre stykker, har vi ikke? Jeg satte virkelig pris på at du ga meg sjansen i dag, sjef. Bare synd at jeg ikke fikk utrett mer. Jeg hadde jo satt meg frisken, sjef, men jeg håper jeg har gjort meg nok til å beholde plassen min. Det er en viktig periode i karrieren min. Jeg vet hva du kan tilføre laget, det er ikke noe tvil om. Nå har vi rotert ganske mye, men jeg har fortsatt tro på at vi skal vinne. Mot Swindtown, som har 25 poeng for øyeblikket. De må være sånn mid-table. Skal vi fortsatt vinne her? Det er vi selvfølgelig, yes! Vi trengte litt hjelp fra to innbyttere, ser jeg. Gulliksen gikk av etter 45 minutter. Berg skårte. Grønbæk skårte. Og Hauge skårte også, etter å ha kommet inn. Great success. Og vi dominerer fortsatt. Risikerer å miste fire spillere. Jeg vil bare informe meg at fire spillere har kontrakt som utløper. Så alle disse fire spillerne her må jeg gi en ny kontrakt til. Ok, jeg må spille mer. Du spilte akkurat, jo! Bryce, fader! Super, jeg er veldig fornøyd med at du får MD sette pris på. Takk for at du satt meg ut på et arbeid. Ny kontrakt med meg. Jeg føler virkelig jeg er på riktig sted. Du vet hvor høyt vi setter deg, 100%. Vi har fått nytt landslagstilbud, og denne gangen er det fra Ungarn. Jeg er ikke så interessert i Ungarn, så veldig respektfullt, så kommer jeg til å takke nei. Da har vi kommet oss til en ny kampdag, og vi skal møte Salford, og de er for øyeblikket på en 50-plass, langt bak oss. Hvor mange poeng er det? Sånn 13 poeng bak oss. Dette er toppoppgjør, så vi simulerer den kampen her. Gutta, vær snill. Gi oss 3 nye poeng. Hold nullen i sånn 5 kamper eller noe, i bortekamper. Og der er vi første. Ja, Ulrik Saltnes. Det er sykt. Han kommer rett fra skade og er dritgod. The man himself. The man, the myth, the legend. Ulrik. Saltnes spiller inn. Åh! Espejord! Espejord kommer til å ende opp med å være toppskårer i denne ligaen. Hvor mange mål har han? Det må være sånn 11-12 eller noe sånt. Han skårer nesten hver eneste kamp. Det er spinnvilt i alle dager. Men det går bra. Vi vant 2-0. Det er det viktigste. Ja! Jeg håper vi begynner å skape oss en luke frem til andreplassen, altså. Åh, vi møtte Bradford. De har 48 poeng. Og det var 2 dager senere. Er det på tide med et ordentlig toppoppgjør? Dette er Bodø Glimt, altså oss, mot Bradford City, som er på tredjeplass, mens vi er på førsteplass. Det er et toppoppgjør. De er 6 poeng bak oss. Wrexham er for øyeblikket 5 poeng bak oss. Hvis vi vinner denne kampen her, så kan vi ha en større luke frem til tredjeplassen, i hvert fall. Alle spillerne mine er utvilte. Vi må bruke topplaget. Da, please! Seier. Hvis vi vinner denne kampen her, og laget deres er ganske slitne, men Bryce også er dritsliten, hva faen? Å, jeg skulle ha puttet noen på benken. Å, yes, vi skårte! Espejord! Det må være mål 13 eller 14 eller sånt. Han er så god! Han er dritgod! Fy fader. Espejord! Å, Berg! Å, det er bra scoring! Vi er for gode. Vi vinner 2-0. Veldig fortjent. Vi holder 0-en en gang til. Fantastisk. Altså, den karrieren her blir bare bedre og bedre og bedre. Nå har vi en 5-poengs luke til andreplassen. Stakkbart er på sjetteplass. Så vi burde vinne denne kampen her, i teorien. Hurtig simulere! Gutter! 0-0. Men det går bra. Vi har fortsatt en ganske bra luke frem til andreplassen. Og det kan gå til at de også tappte. Jeg burde egentlig ha sett om de tappte, men jeg rakk ikke å se. Nå har vi endelig kommet oss tilbake til overgangsvinduet. Og denne gangen her, som jeg lovte i forrige episode, så skal jeg prøve å signere noen. Til og med de spillerne som dere har nevnt, som er veldig urealistiske, skal jeg prøve meg på. Hauge tilbakelånt av Toulouse på manglende spiltid. Det er helt greit. Han hadde ikke spilt noe mer, skal jeg være ærlig. Han er så bra ut. 64 rated allerede. Bud på Sørli. Enten så må jeg selge Sørli, eller så må jeg selge Nino, altså Zugel. Og jeg har fått et bud her fra... Hvem er det de her er? Dette er fra Silkeborg. Hvilken divisjon er det her? Er det i Allsvenskan? For 1 million. Han er jo verdt ca. 1 million. Hvis du kan få noe sånn, så er jeg med på det. Da er jeg villig til å selge han. Da skal vi møte Harrogate, og disse var ganske shit i ligaen. Jeg tror de var jævlig langt nede. Så det er fullt mulig å hente 3 poeng her. Nei, 3 poeng. Eller jo, nå har det jo blitt en Cup Bristol Street Motors Trophy for et stykk navn. Hurtigsimulert. Skal vi vinne? Selvsagt vinner vi, som jeg sa til dere. Grønbæk kommer inn fra benken og skårer. Nei, han er dritgod, altså. Dritgod, vet du hva? La oss hype oss opp. La oss få litt god moral i laget. Lagmoralen er fortsatt tilfreds. Hvordan blir den ikke noe bedre? En komfortabel seier, så sender dere videre til neste runde av Bristol Street Motors Trophy. Hvilke inntrykk sitter du igjen med? Jeg er fornøyd med gutta. Solid. City blir aldri mer enn tilfreds. Hva skjer, gutta? Styrtekamp fra en til en annen. Jeg mener resultatet viser. Jeg er fornøyd med det. 100%. En ganske så overbevisende seier i dag med 2-0. Hvor fornøyd er du med lagets prestasjon? Jeg er veldig fornøyd med laget, egentlig. Vi burde ha vunnet med flere margin. På tide å fokusere på ny kamp. 100%. Fortjent til virkelig seier i dag, men jeg er ikke så interessert i å få analysert dagens prestasjon. Vi har allerede rettet blikket mot neste kamp. Facts. Sivi var en av deres beste spill i dag. Hvor vanskelig var det å hindre Harrogate og skape sjanser? Vi spilte bare vårt eget spill, 100%. Vi hadde troen på oss selv og hadde ingen spesielle plan for å håndtere Sivi. Facts. Jeg vet ikke hvem Sivi er engang. Takk skal dere ha, og det blir ingen flere spørsmål. Takk til dere også for intervjuet. En av spillerne dere hadde lyst på at jeg skulle signere var Joel Mbuka. Han er for øyeblikket Young Boys.
Vi kan prøve å signere han her igjen. En annen spiller dere hadde lyst til at jeg skulle prøve å signere er Lukas Bergvall, som spiller for Øyeblokket i Djurgårdens IF. Selvsagt så var det noen av dere som ville at vi skulle signere dette supertalentet. Antonio Nusa, som for øyeblikket spiller for FC Mainz. Jeg tror ikke det er mulig å signere han. Vel, vi kan prøve, hvorfor ikke? Så var det også noen som ønsket at vi skulle prøve å signere denne spilleren her. Dane Scarlett, som er et jævlig bra ungtalent fra Tottenham. Så var det noen som ønsket at vi skulle signere kanskje spilleren med det kuleste navnet i hele fotballverdenen for øyeblikket. Julian Duranville, som spiller for øyeblikket i Borussia Dortmund. Jeg vet hva jeg skal gjøre. Jeg måtte bare tenke meg litt om. Og dere vet jo at jeg egentlig er en Chelsea-fan by heart. Så selvfølgelig, det hadde vært dritfett å få en Chelsea-spiller med på laget. Og da valgte jeg å prøve meg på Alfie Gilchrist. La oss se om vi faktisk klarer å få kjøpt han. Det hadde vært dritfett, i hvert fall på min del, om vi kunne hatt med en Chelsea-spiller i dette karrierespillet. Nå har det begynt å hete seg opp, fordi i neste kamp skal vi møte Wolves, som er sinnssykt. Det er helt sykt. Tenk om vi vinner den kampen her. Folkens, jeg trenger deres støtte for å kunne vinne den kampen her. Så gjerne like og abonner på kanalen. Jeg har satt utrolig stor pris på det. Og hei! Jo flere som liker å abonnere på kanalen, jo større sannsynlighet er det for at vi vinner over Wolves! En Premier League-lag! Nå er det knirkete rumpetid. Ah, det er sykt! Vi skal møte Wolves! Vi skal møte Wolves, som er tre divisjoner over oss. Ah, det er sykt! Vi skal møte Wolves på Aspmyra! Nei, det er sykt! Vi skal møte Wolves på Aspmyra! Hei, folkens! Helt ærlig, hvor sykt hadde ikke det vært på ekte? Ah, jeg er dritgira! Åh, vi tar! Det ble 0-0! Åh, vi skal møte dem i neste kamp! Åh, fy fader, neste kamp! Åh! Jeff, jeg vil bare si takk, Emil, for at du tenkte på meg mens jeg var ute med skade. Jeg er veldig glad for å spille igjen. Jeg vet at du kan tilføre lag 100%. Jeg vil bare si takk for at jeg er veldig fornøyd med situasjonen. Jeg føler at de gir meg sjansen til å vise hva jeg er god for. Ja, 100%. Takk for at du satt meg inn på laget. Jeg har ingenting imot å stå med kampen i og ned. Jeg er stolt av deg, 100%. Jeg er alltid stolt av deg. Jeg hadde et møte med representanten i Silkeborg, og har gått med på 1,25 for Sondre Sørli. Ja, der har vi fått vårt første salg for denne serien her. Sondre Sørli forlater Bodø/Glimt for å signere på Silkeborg i Sverige, tror jeg det her er. Kampdag mot Tranmere. De er jævlig langt nede. Hurtigsimulert! Og det ble 1-1. Gutter, hva skjer? Vi slipper inn på tampen, selvfølgelig. Sørli solgt. Ha det bra. Vi møter Wolves borte, og der er Sondre Sørli dratt. Sondre Sørli. Seriens første overgang. Januar-vinduets første overgang. Og der dro Sondre Sørli fra oss til Silkeborg IF. Ah, selvfølgelig. Let's go. Yes, knallkjøp. Ja, for dem er det et knallkjøp. Og fikk maksimalt ut av samtalen, 100%. Og vi har nok dybde, heldigvis. Vi har jo to venstrekanter. Nei, høyrekanter mer. Spill kampen. Om vi vil bli pisset på, så blir vi pisset på. Har du tenkt dere? Vi er på Molyneux Stadium. Det er sykt. Nei. Fader! Det var et dårlig forsvarsspill. Jeg hadde egentlig alt under kontroll. Fader ass. Det går bra. Det er 1-0 bare. Vi kan komme tilbake her. Nydelig. Bang! Det er så dårlig skudd! Det der er så dårlig skudd. Fy fader. Fader. Nei. Ja, men gutta. Fader ass. Jævla Smith Rowe, mann. Neste! Nei, ta touchet da! Ta touchet til venstre! Jævla sjokolade. Han mente meg av jævlig bra der, altså. Nei! Ja, bror, jeg har ikke sjans da. Nei, bueno. Nå! Grønbæk! Grønbæk. Yes! Jeg driter i om jeg tappte. Hæ? Det er bra spill, altså. Espior! Selv mot Premier League motstand. Jeg klarer vi å score 3 mål til? Det er 7 minutter rundt å score 3 mål. Litt sannsynlig, men større ting har blitt gjort. Dommer blåsa da. For faren. 4-1. Jeg glemte å bytte inn Haikin for Brønnbo. Så det er en enorm L fra min side. Fader, vi møter så jævlig god motstand i tredje runde. Man kan ikke få alt. Dagen ble gruset av Wolverhampton Wanderers i dag. Noen synspunkter. Det er et Premier League-lag da. Vi er ikke klare for dette stadiet. Og det er helt fair. Vi spiller i EFL 2. Dere fikk det siste målet i dag, men likevel tapte laget. Hvem har skylden for det? Det er min feil. 100% min feil. De var det beste laget. Det var det. Om det var mulig å sette skyld på seg selv, så har jeg tatt skylda for denne kampen her. Jeg må gi alle ære til Wolverhampton og Wanderers 100%. Bueno var en av deres beste spillere. Var hans ruvende opptredende bak. Det er årsaken til at dere mislyktes. Vi var skuffet over måten vi spilte på, 100%. Bueno fortjener skyt for en glimt, men jeg var skuffet over måten vi spilte på. Det er også sant.
Se hvor sur jeg er. Takk for det. Takk skal dere ha. Da blir det ingen flere spørsmål. Jo, takk til dere også. Åh, jeg har falt dritmye. Damn, jeg har fått tommelen ned. Hurtigsimuler. Og her så vinner vi fortjent 3-1. Årets første hat-trick av Grønbæk. Ja, let's go. Tilbud om landslagstrenerjobb for Wales. Som nevnt tidligere, jeg er egentlig ikke så interessert for øyeblikket, men det er ikke et dumt lag. Det samme med Ungarn, egentlig. Hei, sjef, jeg håper det er greit at jeg kontakter deg på denne måten, for spilleren har bedt meg om å ta en prat med deg. Vi er litt bekymret for at klubben tar til takke med denne spesielle følelsen som et lag som vi kan kjempe. Dette føles ikke som et lag som vi har kjempet på det vi hadde håpet du kunne fortelle oss om planen du har for å forbedre situasjonen. Jeg har alt under kontroll, det er ikke noe tvil om. Bare på grunn av en dårlig prestasjon, så betyr det ikke at vi er helt katastrofe. Så møter vi Crawley, som er på bunnen. Vi selvfølgelig sier boom og vinner over dem. Selvfølgelig, tusen takk, selv om det var på tærne, på haken, på tråden. Knepen, det var en knepen seier. Bud på Zugel, kommer til å ønske å signere Nino Zugel for 1,2 millioner. Bud på Adam Sørensen og Fredrik Bjørkan. Jeg hadde ikke tenkt å selge ham der, for jeg gadd å svare engang. Bud på Zugel, jeg har ikke tenkt å selge ham, så jeg kommer bare til å ignorere. Jeg vet folk har snakket om hvilken posisjon du bruker meg på. Jeg vil bare si at jeg gjør alt for at laget skal lykkes. Jeg er fornøyd med å spille som spiss hvis det inngår i planene dine. Gjør det jeg må få lagets del. Ja, lagmoralen hans, faen ass. Jeg er nødt til å spille mer. Du har en fremdeles. Bro, de sier bare de samme greiene til meg hele tiden. Vi møter Colchester i neste match. Og Wrexham er 3 poeng bak oss. Og Colchester, de er ganske lavt ned, er det ikke? Colchester er på 13. plass. Ja, det er ikke et toppoppgjør. Nei, vi har kommet oss til en ny kampdag mot Colchester. De har en løp- og sparktaktikk som er... Og vi vinner 2-0. Selvfølgelig Hauge med 2 mål også. Vi begynner å dominere mer og mer og mer for hver kamp som går. Vi har fått speiderrapport på disse spillerne her. Hvem er det vi ønsker å signere? Skal vi prøve oss på Anton Nusa, men da blir det litt sånn krig mellom han og Hauge. Og vi har Griffiths, og vi har Bassi. Vet du hva, jeg har lyst til å prøve meg på Lukas Bergvall. Kontakt for kjøp. Denne spilleren ønsker ikke å flytte på seg. Wow. Lukas Bergvall, kontakt for kjøp. Yes, vi kan prøve å signere han. Det hadde vært fett å få signert han her. I virkeligheten har han ikke dratt til Tottenham. Nei, virkelig trivelig å treffes. Vær så god og sitt. Yes, sir. Bare de cutscenes her er så flammer. Markedsverdien hans er 1,8 millioner. Skal vi prøve å tilby? La oss prøve 1,5. Hvorfor ikke? Vi går med på å betale noen sin på 1,5. For Bergvall har vi en avtale. Og de vil ha Bryce. Er de gærne? Nei, det skjer ikke. Motbud, er du gær? De kan få en videre salgsklausul på 5%. Så kan de få 900 000. Nei, de kan få 1 mil. 1 mil og 5% videre salgsklausul. Det er et bra tilbud. De er med på det. Let's go, let's go. Det var jævlig enkelt. Ellers så solgte jeg meg selv jævlig dyrt. Who knows? Så må vi gå videre til å forhandle ukeslønn. Jeg håper ikke han er så dyr. Han kan umulig være dyr. Du er 17 år, bro. Velkommen godt å endelig ha deg her begge to. Vær så god og syn. Yes, sir. Jeg tenkte å starte å forhandle med å diskutere Bergvall sin rolle i klubben. Yes. Han er en for fremtiden. Han kommer til å være rotasjon. Rotasjon for fremtiden. Ja, vi gir han rotasjon for øyeblikket. Med tanke på salen vår så kan jeg lave at han kan fylle shot sanction. Starte en gang iblant her og der. Flott, det var det vi hadde håpet, og klienten min er fornøyd med rollen dere tilbyr ham. Yes. Kanskje jeg kunne ha til og med tilbudt en for fremtiden. Nå nærmer vi oss noe. La oss bli enige om lengden på kontrakten. Yes, sir. Jeg ønsker å gi han 4 år, da. Eller 5. 5 år. Vi gir han 5 år. Vi ønsker gjerne å tilby klienten din en kontrakt på 5 år. Det var det jeg var ute etter. Da går vi etter det. Perfekt. Da blir det litt billigere å beholde han også. Ingen utkjøpsklausul. 100%. Nå som det er i boks, kunne jeg tenkt meg å diskutere lønnen hans. Yes. Tror dere han går med på 600 000? Nei, ikke 600 000. Han får for øyeblikket 425. Skal jeg prøve å være en cheapskate? Vet du, vi prøver oss på en tusenlapp. En tusenlapp i uka. Det er billig, ass. Vil gjerne bare ha en lønn på tusenlapp i uken. Nei, det er sykt! En tusenlapp! Let's go! Det er sinnssykt tusen. Og der har vi gjort vår første signering. Og der er overgangen ferdig. Perfekt. Det er det vi liker. Selvfølgelig så får vi en A på den. Kunne ikke ha vært noe annet. For noen av dere som ønsket at vi skulle prøve å signere noen av disse spillerne her. Og kontakt for kjøp. Spilleren er ikke villig til å gå til en liga som han mener ikke er på noe med ham selv. Det var det jeg forventet. Hva med Joel Mbuka? Spilleren er for øyeblikket på lån. Ja, ikke overraskende. Ikke overraskende. Men jeg trenger en midtstopper. Vet du hva? La oss prøve oss på et nytt ungtalent som akkurat har sprengt i virkeligheten. Lenny Yoro. Spilleren er ikke villig til å gå til en liga som han mener ikke er på nivå med han selv. Da tror jeg dette er et bra tidspunkt å avslutte dagen episode på. Hvis du likte denne videoen her, gjerne like og abonner på kanalen. Jeg setter utrolig stor pris på all støtten dere gir, som alltid. Og det er fortsatt noen timer igjen av avgangsvinduet, så kanskje vi rekker å signere en ny spiller. Så gjerne kommenter i kommentarfeltet hvem vi...